Vet du hva, Roy? Du har ikke flere sjanser igjen, du. Slapp av. Ikke be meg om å slappe av, da. Si ifra, da, hvis det er noe jeg kan hjelpe med. Det beste du kan gjøre hvis du virkelig vil hjelpe meg, det er å sette deg ned og holde kjeft til jeg er ferdig. Jeg er ikke kommet hit for å preike, Roy. Herfra til Sinsen. Sinsen? Gardermoen, da. Trondheim. Nordkapp. Hva skjer her? Datteren din er lei seg. Du får faen ikke lov til å sitte på med deg. Det, Roy, hør her. Er det noe som er viktig her i livet, så er det jo å ha med seg ungene sine på tur. Når er det en får sjansen til å være med på noe sånt som dette her? Og se hele det flotte landet vårt på denne måten. Ja, og den farta. Ja, nemlig. Ha da! Svele. Mm.